Og så skal jeg skynde meg, og så får jeg la det nydelige diktet bare fare. Det gjør ikke noe, det kan jeg ta en annen gang. I de siste par ukene har mine motstandere uttalt at jeg ikke tåler meninger jeg ikke liker. At jeg er autoritær, og at jeg har som hovedbeskjeft å kneble mine motstandere. Den der slags påstander har jeg levd, og lever jeg godt med. I 46 år har jeg brynet meg på nettopp meninger. Jeg har vært helhjertet uenig. Jeg har faktisk betalt både fysiske og psykiske omkostninger i årenes løp. Omkostninger Fritt Ord-komiteen av 2009 antagelig ikke har annet enn et fjernt intellektuelt forhold til. Det skal komiteen være glad for. Totalitære gymfile skriver Nordisk Nettverk for Ekteskap i Dagbladet og linker meg til LLH og deres klassisk totalitære vis for motstand mot den nye ekteskapsloven. I 46 år har min tilhørighet vært i LLH, og der skal den fanden danse meg forbi. La meg presisere. Jeg har aldri vært, og jeg vil aldri bli, noe mikrofonstativ for homobevegelsen. Det tror jeg de fleste kan bekrefte, at jeg mer enn en gang har vært en jævla kjetter. Jeg er meg. Jeg er min egen stemme. Jeg er for ekteskapsloven 150%. Men jeg er også for retten til å drive ordkrig mot loven uten sjikane og ufiende metoder. For den som måtte være i tvil, og dette har jeg sagt før, og jeg har sagt det fra toget i Trondheim, og jeg sier det igjen. Jeg er 150% for ekteskapsloven. La det overhovedet ikke være tvil. Men jeg er så heldig, jeg er i motsetning til Nina Karin Mons, at jeg kan velge om jeg vil bli værende i det skapet jeg er, eller jeg vil gå inn i det tredje skapet i mitt liv. Og min elskede gjennom 32 år og jeg har vedtatt i familieråd, vi blir i partnerskapsloven. Og hvorfor det? Ja, det høres litt flåset ut, men det er jo et snev av sannhet i det. Ikke skal vi adoptere, og ikke skal vi la oss inseminere. Og som sagt, det siste rørende diktet jeg har mottatt, Det tar jeg en annen gang. 1000 millioner takk for at dere kommer og støtter det anstendige i ytringsfriheten, nesten inn i himmelen, men vi setter foten ned hvis våre medmennesker blir, på å si det på godt bergens, pisset på. Takk for meg. Hun hadde ett krav når hun sa ja til å stille opp for oss i dag. Det var at hennes niese
skulle få lov til å holde en appell. Jeg aner ikke hva jeg skal si, men jeg er veldig spent. Anne-Fi Trøye, vær så god. Jeg sier det. Dette er min adopterte funksjonshemmede niese. Dette var veldig mange mennesker. Jeg tror jeg har skrevet like mange appeller som det har gått dager siden Nina Karin Monsen, at det ble kjent at hun skulle få Frittordprisen. Jeg satt i dag og leste gjennom alle sammen, og kom egentlig frem til det er helt umulig for meg å oppsummere, så jeg bruker den posisjonen som jeg har til å, og min utdannelse, det blir da innen pedagogikken, så jeg fant ut at hvis fru Monsen hadde vært Nina Karin på ungdomsskolen, så hadde rektor sendt følgende brev med hjem. Til Nina Karins foresatte. Dere inviteres herved til bekymringssamtale på mitt kontor 5. mai klokken 19:00. Uttalelser om elevenes ve og vel vekker sterke reaksjoner. Det stadig kommer hun med nedsettende, krenkende og til tider svært provoserende uttalelser om gitte grupperinger i skolegården. Nina Karin sin forståelse for frivillighet er rett og slett forvirrende. Spesielt en for unngjelde. Nina Karin løper rundt og drar i flettene til Stine, samtidig som hun roper «Medfødt ufør! Medfødt ufør!» Jeg vil her bemerke at Stine løp 60 meteren på 9 blank og ser ellers frisk ut. Jeg ser frem til et konstruktivt møte. Hilsen, rektor. Men så er vi ikke på ungdomsskolen. Fru Monsen er blitt 66 år og skal i stedet motta Fritt Ord. At jeg og min familie i flere år er blitt omtalt i krenkende ordlag for fru Monsen, fra fru Monsen har vært å leve med. Ytringsfriheten har sin pris, men ikke desto mindre viktig. Problemet oppstår når fru Monsen får pris for sine ytringer, og min subjektive oppfattelse av krenkelse deles med så mange. Begrensningene som er nedfelt i lovverket sier klart, ytringer som kan krenke en annen person eller gruppe, kan ikke skjermes av loven om ytringsfrihet. Takk.